8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Og stor applaus, publikum. Da drar gruppe 2 av gårde i halvmaraton, altså, her i Oslo BMW. Oslo Marathon 2016. Og husk underveis, som vi har sagt tidligere i dag, altså, det er noen smale partier hvor det er om å gjøre å holde godt til høyre. Because it will be a little bit crowded. Vi skal ut og konkurrere i en time pluss, folkens. Ikke glem å drikke på drikkestasjonene. Vi har altså drikkestasjoner hele veien. Pass på å få i dere litt ramme. Bør ikke å sette seg ned og drikke, men få i dere litt ramme drikke. Det er såpass varmt nå i Oslos gate, tross at vi midt i september. Så for all del, ta med dere litt drikke på hver eneste drikkestasjon. Det er viktig i denne varmen. Hvor de har akkurat opp på venstre side for seg i løpsretningen og for eksempel forsvarsmuseet. Mens vi fremdeles speider etter Lars-André, 6 år.